Jeg er bort her for å lokke med meg sauene. Fordi at vi har et lam som trenger litt spesialbehandling. Ja. Her har du de. Hva gjør du nå da? Nei, nå må jeg få med meg hele gjengen her. Her kommer faktisk det lammet i front som trenger litt ekstra omsorg. Er det sulten? Ja. Han er ikke interessert i brød, han er interessert i noe annet. Men vi får med hele gjengen, tenker jeg. Ja. Du skal få vennene. Er du sulten da? Sånn. Ok, så da er det... Da får vi dem med oss her. Ja. Det har seg jo sånn at dette lammet her, det får ikke mat av mammaen sin. Hun er veldig slem. Hun vil bare gi mat til det ene lammet, og dette lammet der, det blir... Stanger vekk, faktisk. Hvorfor det da? Nei, altså, jeg er jo ikke noen bonde, men det er jo... Det er nok sannsynligvis det at hun ikke har fått sleikt lammet sitt rent når det var nyfødt. Det er veldig viktig for å liksom sitte et bond mellom mor og barn. Så fra fødsel av så stanger hun det, rett og slett. Så det har ikke fått i seg en dråpe næring. Og så ser vi grann. Han er jo glupsk i hvert fall. Ja, nå har det gått 2 uker, så nå får hun i seg godt og vel en liter for dagen. 3-4 ganger for dagen. Vi hadde to jenter i familien som insisterte på at dette lammet skulle overleve. Så da var det å komme seg på felleskjøp og kjøpe seg 25 kilo med pulver. Så det kommer til å kjøpe. Datteren min og Ine, de har sørget for at det lammet der nå er opp og går for fullt. Og sånn er det, så må vi holde på i en måned og halvannen til, tenker jeg. Du vil klare seg. Ja, og så må vi bestikke litt her og litt sånn for at... Litt gullrøtte og drue og brød. Ja, og klare seg med søskene, altså tutler rundt med de. Ja, det er der eller kjærlek, men mellom mor og barn er det dårlige greier. Det er ikke bra. Nei, det er ikke bra. Har du noen navn på lammet da? Har ikke noen lam på det, vi var vel... Vi trenger et navn. Ja. Skal vi ha en navnekonkurranse? Ja. Ine? Ja. Har du et forslag? Jeg tenker det at... Du ser ut av den. Ja. Da var mett. Det var ikke så mye vi drakk den i dag, da. Nei, 350. Ja, du har drukket 20 dl hittil i dag, så han skal nå få mat en gang eller to til. Ja.